Hallo hallo alle sammen, og velkommen til en splitter ny serie. Og i dag så spiller vi Skyrim The Elder Scrolls 5. Som du da ser på skjermen. Oi, ja. Bare, tutorial. Se hva et nydelig spill det her er. Jeg hadde spillet det her en gang før, men jeg kom ikke særlig langt, og så startet jeg bare på nytt, fordi jeg hadde lyst til å lage en serie til dere. Og her er da en serie som mest sannsynlig bare blir meg alene. Hey, you. Hmm? Finally awake. You were trying to cross the border, right? You walked right into that imperial ambush, same as us. And that thief over there. Yeah. Damn you, Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. Hvorfor jeg gjort noe, ja? Could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me, we shouldn't be here. Ja, ikke sant. Stormcloaks the Empire wants. Ja, det... We're all brothers and sisters in binds now. Vi er ikke brødre og søster, du ser på meg, jeg er masse finere enn deg. Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ser nok ut til en konge der han ser til meg, ja. You're the leader of the rebellion. But if they captured you... Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going. But Sovngarde awaits. Oh shit. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, chill out, bruh. What village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Du er en filosof. I'm from Rorikstead. General Talia, sir. Nei, jeg suger på navnene på denne plassen, jeg er så sørg. Åh, shit. Dabella, Kinnerif, Akatosh, Divines, please help me. Ja, Gud, Jesus, Allah, alle, please, hjelp oss. Look at him. General Talia is the military governor. Hvem? And it looks like the Dalmor are with him. Kan ikke du peke på hvem du er med? Ja, vent, feilere nå, du kan ikke peke. Kan du stopp og se på meg? Fuck off. Helgen. Helgen. Det er det heter. Ey, er ikke det Skyrim meg? Ey. Imperial walls and towers used to make me feel so safe. Og her bryr meg lite. For å si det sånn. Hey yo kid, gang gang. Jeg er så cringe, man. Ja, det er bare det. Why are we stopping? Fordi det er ikke noe mer vei, din idiot. Jeg hører du, end of the line. Men... Hva jeg har gjort? Let's go. Hva vi liksom skal... Åh, ok, jeg styrer ikke. Det er ikke jeg som styrer. Det er ikke jeg som styrer. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Hysj nå bare. Ingen bryr seg om deg. Nå styrer jeg igjen. Empire loves their damn lists. Ja. Ulfric Stormcloak. Quick saving. Okay. It has been an honor, Jarl Ulfric. Ser du, han er chill. Lær av han. Hvor du skal han? No care of Rorikstead. No, I'm not a rebel. You can't do this. Og hold kjeft. Åh, jævla idiot. Jeg tror ikke jeg har så lyst til å sprenge etter det her. Step forward. Men jeg er jo ingen spesiell. Jeg er jo bare bonde. Who are you? Oh, yes! Nå får jeg være meg selv. Nå får jeg... Jeg vil ikke være i katte. Jeg kjenner... They have... Combat and magic. Ok, jeg er ferdig. Kjempelogisk at det var firkant. Prisoner. Jeg skal hette Gangster. Gangster.
long way from the Imperial City. What are you doing in Skyrim? Lurer jeg også på. Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. The block? My orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure you'll remain so that turn to the center. Block. Hvor der? Follow the captain, prisoner. Bitch! Hvorfor skal jeg... Han sa nettopp at jeg ikke hadde nok til å gjøre meg denne driten. Jeg vil ikke være involvert. Jeg tar en Simen. But a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. Nei. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. Det er jo basically Skyrim's... What the fuck? Ja, drit i det her. Han er basically Skyrim's Hitler. Han er Hitler her i Skyrim. Give them their last rites. Ifra nå av seg er han der Hitler, ok? For the love of Talos, shut up and let's get this over. Åh nei, jeg merker han... Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. Ok, de som ikke liker å se at noen neste er et høv, please se bort. Jeg kommer ikke til å se bort, men dere skal bare se bort. Ja, rip. Ja. Ah. Nice. You Imperium bastards! Justice! Death to the Stormcloaks! Ja, drap han Hitler. As he was in life. Next, the renegade from Cyrodiil. What the fuck? Here it is again. Did you hear that? Yeah. I said, next prisoner. To the block, prisoner. Nice and easy. Meg! Hvorfor tar du ikke av Hitler? Ikke han vektigere? Han startet jo en stygg krig. Liksom, please. Please! Vær så snill, ikke meg! Jeg vil ikke... Det var en stien. Please. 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 What in oblivion is that? What do you see? Oh shit, oh shit. Han er jo svær. Han har røde øyne, det er skummelt. Åh, Allah Akbar. Ja, kan jeg få røyse meg, please? Au. Jeg ser ingenting. Det er veldig høyt. Au. Lyden er veldig høy. Jeg må stille ned litt. Åh, nå kan jeg røpe meg. Move. Ja. Go, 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 go. Ok, vi springer opp trappa, vi springer opp trappa, vi springer opp trappa, vi springer opp trappa. Au, shit! Wow! Oh, what the fuck? Holy sh... Jeg var litt skru... Jeg er litt redd. Hva skal jeg gjøre? Tell me what to do. Ja. Jump through the roof and keep going! Ja, men det tok jo håpet av meg. Hva fyrer det? Åja, oi, jeg trodde det er X for å hoppe. Derfor er det så fort. Ja, jeg er her. Yo. Yo. Kan du hjelpe meg? Kan du fjerne de der greiene på hendene så jeg kan gjøre ting? Please. Jeg heter ikke prisoner, jeg heter gangster. Åh, kan du ikke åpne hendene mine? Men var det ikke han her som prøvde å... Det var de her som prøvde å dre... Stay close to the wall, ok. Hva for det? Vi er jo trygg! Nei, bare grann det. Kanskje jeg kan bare... Kan jeg ta litt på deg? Jeg vil bare ta litt på deg. Ok, gjør det. Åh! Rip! Åh, kanskje jeg burde følge... Jeg kanskje burde... Fokusere på å komme under en svær drage. Det er du og meg, prisoner! Stay close! Jeg heter gangster! Hva som foregår? Holy shit! Hvem skal jeg... Nei, jeg føler ikke han som prøvde å drepe meg. Det ser jeg bare seg selv.
Det säger bara sig själv. Level 1, en noob. Det var något som skedde med klippet, men back to Skyrim. Kan du fjärna driten upp händen, var så snäll? Please! Looks like we're the only ones who made it. Please! That thing was a trap. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. Ja, tack. There you go. Men du gjorde ju ingenting. Du bara stod där. Nej men, jag må ju... Armor on. Give that axe a swing. I'm going to see it. Har jag armen på? Jag må bara checka, sorry. Nej, jag har bara sån stygge kläder. Ja, öppna en gate. Ja, kitchen gate. Den här gaten. No way to open this from our side. It's the Imperials. They cover. Holy shit! Get this gate open. Okay. Stop shot me. Attack! Ebuma! Ebuma! Jeg driter i blokk, aid. Ok, de har vært aid. Åh, den er bedre. Wow. Ja, men jeg vil ha øks, øks OP. Hei, din tipti, jeg tar den. Åh, shit. Hvor er det, Joel? Kom, shit. Hva faen, du har sånt, det er ting. Jeg bare droppet dritten aldri for bufer. Ow. See if it unlocks that door. Jag chillar ner där, förlåt. Så jag är inte bäst på looting, men jag ska nog pröva. Ja, det står ju en. Jag vet inte hur lång den här videon blir. Den blir nog så lång som den blir. Ja. Där vart det rätt. Ja. Jag ska oh shit, det är folk. Hej. Amen. När dragen man bestämmer sig först att rädda mig och nu bara ödelägga den. Fucking bitch. Ja, jag märker det här, smartass. Oh shit! Kan vi få er galet på mig? Kan du hjälpa mig? Make this faggot piss off. Yes! Dock, you're no match to us. Ja. Oh. Ja. Trolls blood. It's a torture room. Hear that? Oh shit. Kan se på. Kan se. Jag tar dig. Bitch. Jag vet inte, kan se på mitt lag. Jag tror det slog han på mitt lag. Oh shit, den är bättre än den har. Jag har en idé. Jag har en god idé. Ja, men nu kan jag inte block. Nej, det är gay. Nej, åh, jag är så dålig i den här menyn. Sånn, fordi at hvis jeg har hver hand så, fordi jeg bruker L til å blokk. Og hvis jeg har to i hendene så bruker jeg L til å slå meg inn den, liksom. Nei, jeg er verst i det her. Ok, jeg må lese, for jeg leste ikke. Use L to rotate the pin and L to rotate the lock to close through the pick. Is it the correct position? More the lock will rotate before. Ok. Du må plassere den rundt plass. Men det där är den lättaste dörren i spelet då. Oh shit, mage. Oh, mage! Kanske han har någon sån...
Grab anything useful. Yes, serious. Spell Tome of Sparks. Sparks. Ikke det? Okay, nå må vi prøve noe. Nå må vi prøve noe. Destruction. Åh, oh, ser du, vi har jo. Haha. Holy shit, jeg. It's lit 5. Ja, fort, jeg føler noe det, jeg vet ikke helt hvor det skal hen. Hey. Jeg må sjekke, fordi at... Jeg vil ikke være fattig lørk. Så jeg vil ha penger. Fordi... Hey, yo, 5. Stormcloak soldier. Åh, oh, men han... Nei, jeg synes han var ikke det. Han var jo på lag med... Dette er... Dette er en nazi. Se, han har Stormcloak, han er kallet Hitler. Så ifra nå av så er han Stormcloak Hitler. Ja, this way, come on, let's go. Jeg bare sprenger i forkant, jeg gidder ikke å vente på han her. Let's go! Orders are to wait until General... Your stamina is low. Ja, ok, sorry. Han der ikke på vår slag. Let's go! Nei, fuck, hva er min kar? Jeg datt ned. Du kan ikke blokke flammen da. Skjer, au, ei. Get aid. Ja, det var akkurat det jeg sa. Hvor er jeg? Trapp opp. Trapp opp. Åh, oh, shit, vent litt. Vent litt. Bang! Dæven, jeg er smart. Åh, oh, shit. Nei. Jeg skulle jo ha litt sexy time. Buen kommer til å bli veldig viktig. Så jeg tar bare. Fordi at, jeg har spillet litt, så det er derfor jeg kan litt. Men jeg vet at hvis du skal prøve å slåss mot en drage close range, så dør du med en gang. Åh, holy shit. Jeg må gå og snyte meg fort. Sorry for dere som må le meg her. Holy shit, what is happening? Kontrolleren min vibrerte jo. Så sykt. Find another way out. Ser du, du får coin purse. Hey, that's pretty good. I got the money. Jeg fær basically bare å stjæle døde folk. Kjører jeg av dead car. Jeg tok nettopp 10 gullpenger for en død kar. Åh, nei. Dette, du ser at det her ikke kan være noe bra. Et stort rom med spindel. Ah, faen. Åh, oh, shit. Ah, faen. Jeg hater. Aid. Get aid. Go home. Bitch. Hate those damn. Ja, me too. Jeg skal bare ta. Skal vi ta det gifta der, mørs. For det er ikke... Nei, jeg vet ikke hva jeg får bruke for det, men... Hei. Skeever tail. Ah, stakkars skeever. Nei. Nei, bare grunn av det. Ikke stakkars skeever, jeg hater de. Jeg har ikke sett foregår noe, boss. Hæ, psyk, det er jeg som er boss her. Kan jeg få... Ok, du, jeg klarer jo ikke å hoppe endelig. Jesus Christ, jeg var den mest retard jeg har vært med på i dag. Har ikke du penger? Fattig lørk. Yo, fucker! How you doing, bitch? Bitch! Bitch! Bitch!
through this, good. You're dead, fam. Du, det hoppinga I det spillet helt downs. Eller jeg burde ikke bruke det som et kjennsord. Jeg helt elendig. Så helt seriøst. Åh, jeg liker ikke vind. Det skummelt ut. Hey! To Skyrim? Wow, jeg bare halvveis level 2. Det litt trist. Wait! Wait? Oh shit! Jeg så ikke den! Ja, den borte nå. Who cares? Vi skal ha den. Skal vi heve en, ok. Hey! Hey! Ser du oppe på skjermen der? Det svært. Bleak Falls Barrow. Det der. Jeg understod hvordan min søster kunne stå, living in the shadow of that place. Sorry for at jeg ikke bryr meg om hva du sier, men jeg vil se hvem den steinen her for nå. Ok, nå skal jeg ikke dø her. Smooth. The Guardian Stone discovered. Hva det her for nå? The Warrior Stone. The Mage Stone. The Thief Stone. Det blir en av de her. Melle, melle, der fortelle kjipe I går. Noe stygg drit, snipp, snapp, snute. Du ute. Men jeg må bare vente litt. Sorry at jeg ikke helt... Det her jo kult og helt, men liksom... Look at this! Jeg spiller meg med PlayStation 4, se på det her. Look at this! Wow. Hey! Kjønner du at det er camp her nede? Hunting and fishing in these parts for years. Du høres jo snill ut. Hey, that's pretty good. Nå bare tar jeg all driten din. Takk. Han fisk med fiskestanger. Nei vel. Stil, stil, stil. Jeg bare stjæler alt. Hey, what's in here? Hey, that's pretty good. Oh, 62 gull, that's nice. Jeg skal bare komme... Ja, videoen begynner vel å bli veldig lang nå. Så jeg skal bare komme bort til... Hva det heter? Heter det... Riverwood, tror jeg det heter. Vi ferter Riverwood. Wow, herregud, hva som kommer med til Riverwood så fort? The power of redigering. What? What is it now, mother? Sven thinks he can move Camilla Valerius away from me. She's already mine, I keep telling him. Dragons now, is it? Please. Jeg tror det nå var ikke så smart å ikke høre på den karen, så nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre her. Men når du ikke vet hva du skal gjøre, følg etter pila. Og her jo du. Helgen? Has something happened? You're Nei, du... If you're looking for work, go see Hod at the mill. What can you tell me about it? Some folks thinks it's my town too, but it ain't. The Jarl in Whiterun owns the land and the town. I just pay the taxes. Hva den verste engelsken jeg har hørt I hele mitt liv, så helt seriøst? Is there some... And by supplies, I suppose you mean weapons and armor? Yep. Alvor can help you out. He's Arvor. A blacksmith. Of course. Here's the key to the house.
Stay as long as you like. If there's anything else you need, just let me know. Oh, and what's this all about? What are you two doing here? I need... Oh, den här kostar oss pengar. Red apple. A dragon? In ja. Helgen? Ja. It can't be. Eller var det helgen? Jag tror det var helgen där hittade. What I saw earlier, flying down the valley from the south. I thought I must have just been seeing things. Jag vet ju Coco, men... It was a dragon, I don't know. Rolf will tell you the same thing. The dragon flew off this way, you must have seen it. Jag tar den. I don't know why, but I actually believe you. You've got the look of someone who's just seen a dragon. Du, things go from bad to worse. Sorry, men hvis noen kommer i svær klubbe og en hand der neven er i full flamme og forteller at det en drage, så tror jeg du burde høre på han. Sånn helt seriøst. Ja, men kan jeg få gjøre ferdig denne videoen nå, please? Hallo? Ja. Det var det for denne episoden. Det blir jo selvfølgelig mer. Please, like, abonner, hvis du disliker, fortell meg hva for i kommentarfeltet.